Hei folkens, Thomas her. Alt for lenge siden jeg har laget en egen video bare med meg, der jeg har sagt hei til dere. Og mens jeg da var på en av verdens nydeligste steder, Hovden og Gjelle, med mine... Ja, det hørte dere kanskje ikke siden vinden, men... Jeg er på Hovden og griller med min kjære familie og gode venner. Og har et par timers pause fra overgangen til iPublish, som tar mye av tiden min, og også det jeg jobber med nyehovden.com. Håper alle dere har det bra. Nå kan Mini si hei. Kan du si hei til internett først? Hei! Hei, hva skal jeg hjelpe deg med? At det kan... At det greit å holde øynene. Og jeg er helt der nede. Er det greit? Ja, ok. Da må jeg gå og være vakt, mens Mini skal leke litt rundt elva. Så da håndter jeg bare en fin dag, og så snakkes vi. Hei!